Ja, velkommen til pressekonferanse dagen før playoff-kampen mellom Dynamo Zagreb og Bodø Glimt. Som alltid, spørsmål kun på norsk og kroatisk. Så har vi en tolk her som hjelper oss å oversette spørsmål og svar underveis. Dobar dan, dobrodošli na preskonferenciju utakmice Dinamo Zagreb Bodo Glimt. Postavlja će se pitanja na hrvatskom i norveškom, bit će sva prevođena na jedan i drugi jezik. Da opnemo vi for spørsmål. Prvo pitanje. Ja, Kjetil, hva kan du si om kampplanen i morgen? Nei, vi har det jo. Vi har alltid en kampplan, og jeg tenker inngangen til det er å... Vi har fart fra den første kampen. Jeg føler at vi treffer veldig på hva type motstander vi møter. Men det er noe med deres erfaring og smartness i forhold til hva de møter, som gjør at vi må løfte noen faser av spillet vårt inn i denne kampen her. Og så må vi på en måte tørre å være oss selv, Bodø-Glimt vårt DNA, men med en smartness i tilnærmingen. For det at vi møter et sterkt kontringslag, kanskje en av de største, det er et angrepslag, og vi må være veldig kompakt og smart i pressspillet vårt, som vi løper litt for mye etter ball i kampen sist, som tapper oss en del for krefter. Har du gjort tatt noen grep for å forberede dine spillere på det som venter i morgen? Nei, vi må spille aller mest på den erfaringen vi har, og så må vi, det at du får mulighet til å spille denne type kamper, det må vi må egentlig bare nyte det øyeblikket, for det at det er ikke noe grunn til å bli skremt av stemningen. Du må bare tenke at du er ekstremt privilegiert som får spille sånne kamper, at Bodø-Glimt får spille kvalik i Champions League med fulle tribuner. Ja, alternativet, hva var det? Tilbake til koronatiden, liksom. Så, nei, det tenker jeg at vi må håndtere, og så har vi, som jeg har sagt tidligere, vi har erfaring fra å spille internasjonale kamper, og vi har spilt på stadioner som tar mer enn dette. Så det er sånn det er å leve, og det er sånn det er å spille fotball, og det er sånn det er å være i Bodø-Glimt. Vi må la spillerne erfare, og noen av spillerne har erfart, og noen kommer til å erfare ganske fort. La tolken få oversett, så han slipper å ta alt på en gang her. Dakle, bilo je pitanje postavljeno oko toga kakav je plan igre, kako je trener odlučio postaviti. Kaže da će zapravo igrati više manje kao i u prvoj utakmici. Naravno, to ovisi o protivniku. Cilj je igrati u svakom slučaju pametno, ne izlagati se, ali kaže da je u DNK u Bodo Glimta kao kluba da se igra pametno, snažno, napadački, ali i kompaktno. Dakle, cilj je prvenstveno držati loptu, pokušati što više trke, što više napada. Također shvaćaju da ova utakmica nije ista kao utakmica Norveške lige i kaže da imaju eksternu obavezu igrati, dakle, kvalitetno, jer ipak je ovo riječ o ligi prvaka. Stoga nije ovo ništa novo, igrali su već međunarodne utakmice i na velikim stadionima i također kaže da je uvijek, dakle, nastojanje njihovog kluba u njihovoj srži da se igra lijepo, dobro, atraktivno. Vega. Patrik Berg mente at det kanskje var noe med spilleglede, forståelse, innstilling som manglet en liten periode da dere slet. Det ser jo ganske mye bedre ut nå, men er dere enige i den analysen, og hva har dere gjort for å komme dit dere er nå? Ja da, men det er som sagt, svaret på det er at jeg har prøvd å gi det tidligere. Det var et ganske nytt lag, kort preseason, og det å... tilegne seg Bodø-Glimt sin spillestil er ikke gjort på 3 uker. Og da vil på et tidspunkt i sesongen det komme at ikke du har en god nok grunnmur til å stå i det over tid. Så det er riktig, men det er ganske naturlig. Hvordan så du på det med spilleglede og entusiasme en liten periode der, Marius? Var det den lange, tøffe sesongen da, som gjorde at det var en liten down, en liten periode, eller? Hva sa du at det var? Var det den lange, tøffe sesongen som gjorde at det var en liten down, en liten periode?
Nej, vi var väl ute och snackade lite om fitness så att vi kanske inte var så gott tränade som det vi borde vara för att klara att stå i en sån säsong som vi är inne i nu. Men igen, det är glädjande att vi har klart att snu lite på det. Dakle, bilo je pitanje oko toga kakve su bile pripreme, kaže trener da je predsezona bila izuzetno kratka, dakle nije bilo previše vremena za pripremu, međutim Bode Glimt uvijek njeguje jedan te isti stil igre i normalno je dakako da u sezoni koja ima mnogo utakmica ima naravno uspona i padava. Drugo pitanje je bilo također oko toga, ušli su vrlo entuzijastično kao prvaci pa su onda malo doživjeli neki pad, nije krenulo baš idealno. Međutim, dakle, gospodin s brojem 4 Hojbroten se ne slaže, zapravo kaže da nema pada spreme, da su ušli spremni u sezonu, ali da je najnormalnije da jednostavno ne mogu uvijek igrati na istoj razini. Flere spørsmål? An. Marius, dere har vært ganske god på å ta en kamp av gangen. Hvordan, sånn som i morgen, det er jo den største kampen dere har spilt. Hvordan skal dere unngå at det går til hodet, at dere klarer å være mentalt på plass? Hvordan jobber man med mentalet i morgen? Nei, sånn i forhold til fjoråret så har vi allerede kommet lenger enn en conference da, så det handler om å slippe seg løs og ikke gjøre det til noe det ikke er. Det er 90 minutter, det er 11 mot 11, og så skal vi begynne å tenke konsekvenser allerede nå, så vet vi at vi ikke kommer til å prestere på vårt beste. Så det er så enkelt og så vanskelig. Dakle, iako klub uvijek govori da ide iz utakmice po utakmicu, korak po korak, ovo je ipak najveća utakmica ove sezone. Pitao je novinar, dakle, kako se mentalno pripremaju, s kakvim mentalitetom ulaze tu utakmicu. Hojbroten odgovara na to, dakle, da će ući u utakmicu posve ozbiljno, dakle, ne ulaze lako mislano i na koji način, jer su potpunosti svjesni posljedice što ta utakmica zapravo nosi. Marius, kan du si litt om hvordan det er som spillere skulle spille en så viktig kamp og under sånne omstendigheter med trøkk rundt og sånn, sånn som dere har hatt mot Roma og Celtic og sånne type kamper? Hvordan er det som spiller? For min egen del så synes jeg det er ekstremt gøy. Det er jo ikke de kampene man har spilt mest av i løpet av karrieren, i hvert fall ikke for min egen del så langt i karrieren. Så det er noe jeg ser frem til, og ikke minst få god lærdom mot topp europeisk motstand og utvikle seg videre, så gøy. Dakle, također je postavljeno pitanje kako se igrači nose s pritiskom ovako važne velike utakmice. Hojbroten kaže da je ovo naravno ekstremno važna utakmica i nisu dugo igrali ovako važnu utakmicu, dakle nije bila ovako važna utakmica ove sezone, međutim vesele se, jedva čekaju zapravo da se utakmica odigra i naprosto igraće onako kako uvijek igraju. Og så til Kjetil, jeg snakket med enkelte som kjenner godt til Dinamo Zagreb, som mener at de har en enorm støtte, men også at hvis det går dårlig, så kan nesten hjemmesupporterne være en byrde for dem, at de er kravstore og utålmodige. Har dere tenkt noe på om det er noe ved det her som dere kan bruke til deres fordel? Ja, jeg tenker at vi tør å være oss selv. Skal vi på en måte litt... Det Marius sier, det er jo dette er en bonuskamp. Vi er ferdig med første kampen, det står om 90 minutter, og klarer vi å håndtere kampen taktisk, som jeg snakket litt om, og samtidig være Bodø-Glimt, så tror jeg at publikum kan pipe. Det er i hvert fall det vi må jobbe for. Og så får vi se underveis i morgen hvor god vi er å håndtere momentum i kampen. For det er hele tiden ting som skjer, ting som endres. Du kan ha pratet i timesvis. Så du må stole på spillerne sin evne til å håndtere situasjoner som oppstår i kampen. Og så må det på en måte det legges en tydelig klar grovplan. Og så må vi hele tiden ha evne til å justere den planen underveis. Mot hjemmekampen så endrer vi presspillet 3 ganger. Så liksom... sånn er dette. Jeg tror for spillerne, og egentlig for min egen del, så ikke tilskuerne. På en måte så kobler du litt ut underveis i kampen.
du opplever det litt på en annen måte når du står oppe i det. Så det Bodø-Glimt. Dakle, pitanje je bilo, trener i takako dobro zna kakav je klub Dinamo i ovaj put nemaju potporu domaćih navijača koji su napravili super ovoga ozračena u prvoj utakmici. Oni na ovu utakmicu, kaže trener, gledaju kao na određenu bonus utakmicu. Taktički su se dobro pripremili na način na koji Bodø/Glimt inače igra. Smatra da publika mora moći uživati u toj utakmici takvom nogometu. Što se same utakmice tiče, bitno je uhvatiti momentum. Važno je dakle to što on u potpunosti vjeruje svojim igračima. Plan da kako utakmica postoji, plan igre, međutim plan se mora prilagođavati kako utakmica odmiče. Kaže da su doma bili vrlo blizu i boljem rezultatu nego što su postigli, dakle smatra da su mogli čak i bolje, međutim smatra i također da je uvijek važno da gledatelji nešto dožive, da dobiju od tog nogometa, jer upravo je to dakle srž tog kluba da na terenu kad igra da se to vide, to Bodø/Glimt, Bodø/Glimt. Enig. dere får en av de mest meriterte høyst ansatte dommerne som er nå, som blir beskrevet som en liksom kult dommer. Kjenner dere til han fra før? Ja, vi... Jeg husker en situasjon der han hjelper en spiller opp og gir en gul kort i samme slengen. Så det er jo en... Men det merket vi i hjemmekampen også. Altså, vi får dommere på det øverste nivået. Et fantastisk dommerteam som har det så i hjemmekampen. Og, vi bruker holde veldig lite fokus på det, men du merker nivået på dommerne er på det aller, aller høyeste. Og når du får en som har den erfaringen og dømt Champions League-finale, så vet vi at vi er i gode hender og i trygge hender. Og igjen, vi har aldri noe fokus på dommerne. Vi bruker tid på det vi kan gjøre noe med. Posljedno pitanje oko toga, utakmicu sudi ovoga veoma poznat iskusan sudac, dakle Mateo Hoz, pita je trenera ima li iskustva s njim. Kaže, sjeća se ovako jedne situacije u kojem je dao njegovom igraču neki možda upitan žuti karton, ali to nije bitno. Općenito riječ je o fantastičnom sudcu i ne treba biti dakle fokus sad specijalno na sudcu, dakle radi se o čovjeku koji je vrlo iskusan, ima golemo iskustvo u Ligi prvaka i očekuje da se to vidi, dakle da neće sudac biti u fokusu utakmice jer se od njega očekuje da to odradi profesionalno kako i zna. Kjetil, med tanke på det som skjedde, alt det bråket rundt Roma-kampen, du forberedt på at det blir en måte forsøk på å sette deg ut og spille i morgen fra motstanderlaget, eller? Overhodet ikke. Vi møtte disse på Aspmyra, et fantastisk flott lag, en flott spillergruppe, flott trenerteam. Så det jeg ikke bekymret for, overhodet. Jeg kommer sikkert til å bli spurt om Roma-kampen og alt det, hver eneste kamp i Europa, så jeg tror vi har nok redskaper både selv og ikke minst at vi møter denne gangen motstander som jeg på en måte også i væremåte og fremtone har vi det stor respekt for. Postavljeno pitanje o lanske utakmice, dakle kad su igrali sa Romom ovoga, kaže zapravo da to je bio znači jedan fantastičan sjajan protivnik ovoga koji ima velikog trenera, velika momčad, sjajan trener kojeg oni izuzetno respektiraju. Međutim, stvar je u tome da ta utakmica sad prošlost, dakle ne usredotočavaju se oni sad više na tu utakmicu, što je bilo, bilo je, sad im predstavio nešto novo. Is there any questions from Croatian media? Ima li pitanja naših novinara? Sada mikrofon bak. Evo, čuli smo sve neke dojmove, ali da čujemo generalno dojam Dinama, kakav je ostavio na njihovom terenu i na koga će od igrača najviše pripaziti s obzirom da je i dalje aktivan rezultat 1-0. So, Edil, to je pitanje za trenera, ili? Da. Ok. So, special till dig, Kjetil. So, vad tror du om Dinamo efter första kampen? Och vilken spelare är kanske bäst, kanske mest farlig? Eh,
Dynamo Zagreb er et, som jeg beskrev det, det er et offensivt lag. Ekstremt gode, individuelt sterke spillere. Altså, spilleren er veldig god individuelt. Og alle spillerne i, nå er 27 ute som var litt motoren i laget. Han er ute med kort. Det tror jeg er tap for dem. Men de har både, vi tror jo at nummer 7 kommer inn sentralt. De har et offensivt lag med et stort register. Jo nærmere de kommer motstandermålet, jo farligere blir de. Så vi er forberedt på både de individuelle kvalitetene i laget og det kollektive i spesielt i siste tredjedel, der de angriper med mye folk og med mange bevegelser inn i boksen vår. Så vi er forberedt både på enkeltspillere og det trykket, bølgen som kommer fra det kollektive systemet deres. Dakle, trener kaže da je Dinamo ofenzivna momčad, ekstremno dobra, vrlo dobro složena i kaže da su svi igrači dobri i teško nekog sad istaknuti. Međutim, ipak naglašava dakle, našu sedmicu, to je Luka Ivanušec, njega bi istaknuo ipak od ostalih igrača. Međutim, kaže da je Dinamo momčad i individualno i kolektivno vrlo kvalitetna, ide s puno igrača u napad, ulazi s puno igrača u 16 terac, neće čuvati nekog igrača posebno, nego će se kolektivno braniti i napadati u valovima. Da vi to spørsmål til LVG og NRK. Hva er Tropps status? Bredemo, Ola Solbakken, hvor langt unna man eventuelt? De nærmer seg dag for dag, så er de inne når de er klar for det. Hvor lang tid de trenger, det har ikke jeg eksakt svar på, men de er på rett vei. Pitanje o spremnosti Ula Sulbakena, nekakvu ozljedu vuče, dakle, kaže da je spreman, ali ne može reći točno baš u kolikoj mjeri će moći ovoga odigrati. Ja, det er delte meninger i Norge om det er bra for norsk fotball at Glimt eventuelt går til Mesterligaen. Hva mener dere? Ja, det var et godt spørsmål. Hvis det er delte meninger om det, så tror jeg vi ikke skjønner betydningen av at norske lag deltar i Europa, og at vi faktisk sammen utvikler norsk fotball. Så det er ganske enkelt svar på det. Så de som opplever det som en negativ ting for norsk fotball, de tror jeg må tenke seg om en gang til, og kanskje sette seg litt inn i hva det vil si at norske lag deltar i Europa. Dakle, ovo je pitanje, dakle, koliko ovi njihovi nastupi utječu norveški nogomet i poimanje norveške lige. Kaže da njih zapravo nitko nije zapravo tu očekivao. Međutim, to što su oni sad tu umjesto nekih drugih prijašnjih više poznatih klubova nije ništa negativno za norveški nogomet, jer zapravo smatra da i oni tu pomažu tome da njihova liga dođe na bolji glas. Ok, tako za upomenu.